konsekvenser for deg. Det er jo det, på en måte, ja. Det vi er mest opptatt av. Ja. Det, ja. Det er det som vi og folk som kommer hit bemerker og synes er helt spesielt, er at det er utrolig stille her. Det er, folk sier at de har nesten ikke vært en plass hvor det er så stille. Er det for noe av en sånn plass også? Ja, det, vi brukte 6 år på å finne en sånn plass da. Som lå for seg selv, stille, midt i naturen og ingen forstyrrelser. Så det var liksom det vi var på jakt etter. Og vi føler jo det at, og nå har vi jo bygd kapell liksom for å ha ja, forskjellige ting der som vi synes passer inn i det andre vi driver med kirkekunst og sånn. Og det er jo rett og slett roen og stillheten som vi legger vekt på å ha gjort. Og det føler vi liksom, det, jeg behøver nesten ikke si det engang. Det blir overkjørt helt. Ja, det blir jo, da må man jo på en måte begynne å tenke annerledes og legge vekt på andre ting. For den kan, den kan jo ikke da fortsette noe. Verdenforringelse og sånne ting, det kom inn i bildet. Og det, som vi kom jo enda mer med, for vi får hytta der i Rysjøen, ja. Og rett imot. Og jeg har ikke vært oppe med et ord og nevnt noen ting. Så da man bare kjørt på uten noe helt stillhet for å få det til. Liksom. Vi har ingenting vi skal sagt. Nei, det er... Så, vi prøver så godt vi kan, men det er litt vanskelig å komme frem til det. Og hva er verdiforgivelse og sånne ting? Jo, nei, altså det er jo det som... Vi har ikke kjøpt plass her oppe for å sitte og se på noen vinnmelder, i hvert fall ikke jeg. Og det er mange med meg i hytteforeningen. Så jeg synes det er... Vi synes det er klart. Ja, det er jo det som er... Vi har fått vår hytte i dag, som ikke kunne komme. Og vi har samme mennesker som er jo alle de andre. Ja, for dere bor rett på, eller hytte rett på andre siden der. Rett og slett, det vil se alt sammen. Nei, så det er jo det samme, at vi føler at det man har skaffet seg, liksom, hvorfor man har flyttet hit, og grunnen til at man driver her, liksom, det er denne stillheten som da, også ikke bare stillhet, det blir jo stillhet i sinnet også, jeg mener, det er ikke sikkert vi får så fryktelig mye støy. Men det er opplevelsen av det. Men det kommer jo frem også med ful, at det ikke var noe, men jeg har jo lest om det der, og det er veldig ødeleggende for at fulleiker alltid omtrent der, og det er egentlig et værende område. Ja, klart, det er også litt sånn som vi tenker at det er veldig mye dyreliv her, og veldig masse spennende dyr vi får se. Det foreligger jo faktisk planer om at Finnskogen skal søke status som stjernepark. Ja. Det har blitt et veldig stort problem i verden at denne lysforurensningen. Og er det noe Finnskogen har, så er det mørke, det mytiske og stjernehimmel. Og det er klart, det er det vi synes er så skrekkelig, at vi får denne hinderbelysningen som står der. Altså, når det er mørkt her, og når det er natta, da er det ikke ett lys å se. Vi kan ikke se noe lys noe sted. Og det er dramatisk med Kjølberget, synes jeg, fordi at man plasserer liksom, om du så bare er 12, men det gir så store konsekvenser, ringvirkninger rundt. Det er jo en opputtegn. Så man, man ser det fra disse finnskoggrennene, og det bærer veldig langt. Nei, altså vi føler at det liksom er, ja, jeg har nesten ikke ord for liksom den ødeleggelsen vi føler det er på det som vi driver med. Må jeg si. Men, langt, ja. Hvor langt over er det? Det er 5,2 kilometer. Til nærmeste turbin, ikke til ytterkant. Til toppen. Til nærmeste turbin tar det 5,8 kilometer fra her utover nå. Mm. Med den planen som ligger nå, men da vet du at ting kan justere sånn 50 meter høyre-venstre oppå der. Men... Men sånn som prosjektet er planlagt nå, med, også, med tilpasninger i forhold til dette gammelskogsområdet, så er det jo ikke så stor grad av fleksibilitet igjen, kanskje, eller? Mm, altså det, det bruker på en måte opp fleksibiliteten på Burberget. Mm. Burberget er jo en egen... Det er Burberget, sant? Det vi ser... Bortsett, ja. Så på en måte da bruker du fleksibiliteten i det området. Ja. Og Kjølberget ligger jo som en rygg da... den veggen der, ja. Og drive, og det er ikke så mye handlingsrom på deg. Hva er generell innretning her? Sør-vest.
Sånn. Klokka 7-8 i forhold til nord. Ja, ja. Sør er der. Ja. Så vinden står hovedsakelig sånn. Ja. Mm. Men alle sånne anlegg, det viser seg å gå med tap overalt. Det som du ser 10-15 år frem i tid, da, kanskje kommunen må sitte med deg selv. Hva skjer da? For den står der som en gamle spøkelsesmoment. For det viser seg, og vi har hørt om flere tilfeller, både i Trøndelag og slik, det går inn med millionunderskudd. Og så skal de sette i gang sånn prosjekt her i Innlandet, og alt det som hører med linjer og alt som skal ut. Så jeg synes det er veldig forferdelig. Men er det noe staten garanterer, liksom? Hvis nå for eksempel er det hvis det går konkurs, og vi har ikke penger til å ta den ned, er det da noe som... Alle disse temaene som du beskriver, vil bli beskrevet i et vedtak. Det gjør de i alle vedtak. Om det blir positivt eller negativt, det skal jeg selvfølgelig ikke si noen ting om, for saken er ikke ferdig vurdert. Men når det gjelder, det er jo ingen tvil om at det vil gi visuelle virkninger, det kan alle se. Og det er et spørsmål om, som du sier, med støy, og det har litt å gjøre med vindretning, og det har veldig mye å gjøre med avstand. Når det gjelder det økonomiske, så vil det stilles krav om at man må sette bankgaranti for anlegget i løpet av 12. driftsår. Sånn, det vurderer vi i vindkraftverk generelt ikke til å være et problem. Altså at prosjektet, hvis det nå skulle vise seg å gå konkurs, så skal det sette seg penger til at prosjektet kan fjernes. Og så er det spørsmålet igjen, hva betyr å fjerne prosjekt og de landskapsvirkninger man da har skapt når det gjelder veier og sånt nå. Og der vet vi også at det hersker noe uenighet. Vergetap, forringelse på det vi har kjøpt. Jeg har ikke kjøpt meg tomt og investert her oppe for å sitte og se på en vindmøllepark. For det må være klinkende klart, og ingen som har spurt. Jeg synes det er helt tragisk. Jeg kan ikke få... Jeg sa noe undersøkende, men jeg sa at vedtaket er ikke truffet i denne saken. Nei, og vi har forståelse... Kan jeg få snakke ferdig? Det blir litt vanskelig å gjøre at jeg skal slåss med... Nei, vi har forståelse for at hytteeiere og sånn som disse stedene her blir påvirket av prosjekter som dette her. Og vi skal se på en helhet til dette her innenfor de rammene vi har, både når det gjelder likebehandlingsprinsipp og i forhold til andre vindkraftverk. Visuelle virkninger, ja, vindkraftverk synes det er en vesentlig del, men det er et sett av mange aspekt, og alle vindkraftverk er litt forskjellige, men i hovedsak så dreier det seg om det samme hver eneste gang. Så sånn sett så har vi erfaring, og vi har en masse vedtak bak oss. Og nå har vi innspillene vi har fått her, som representerer mye knyttet til dette, men mye også fra hytteeierne rundt her, og disse på Bastuknappen, som jeg skjønner ikke har duket opp i dag. Er det riktig? Mm. Det er ingen representanter fra svensk side i det hele tatt. Nei. Men det er alle temaer som vil bli vurdert tematisk, og i en sånn samlet vurdering, sånn som vi gjør i alle andre vindkraftverkene. Og så innenfor de rammene vi har, så vil det selvfølgelig da være mulighet til å klage på de temaene vi eventuelt legger til grunn for et vedtak, negativt eller positivt. Og det er også sånn at erfaring tilsier at vi i klagebehandling, hvis vi nå sier nei, det er ingenting som er så vanskelig da. For da har folk som har god erfaring, som legger klagene til grunn, men vi kjenner til temaene. Kan jeg si noe nå? Altså i Elverum kommune, og vi er i en litt sånn spesiell situasjon, synes jeg, fordi at dagskiftet og her, så er det akkurat utenfor kommunegrensen. Så vi blir ikke fysisk berørt. Inngrepet skjer hos naboen. Så det er det visuelle, som det ikke flertallet i Elverum, men som mange faktisk bryr seg om. Så bare for å ha sagt det, så det er det naturopplevelsen og den biten der som de som, sånn som meg, er mest bekymret for. Det er samme synspunktet her som det var i dagskiftet. Det er diskusjonen internt i Åmot og Trysil, jeg skal til hverandre borti, men akkurat de synspunktene med altså, naturopplevelsen, i, sånn som det er i Fulbodalen, i naturreservatene der, de mener at det blir forringet når du da får 38 vindmøller når du hever blikket. Det er så ærlig er vi, og det er vel egentlig det samme som vi mener her, at det er det visuelle. At de bygger en vei, og hva de gjør hos naboen, det skal ikke hverandre oppi, men det er det du opplever av villmarkspreg, ja, som blir forringet. Mm. Og det er det jeg ber å tenke deg egentlig. Nå skal det jo sies at Elverum kommune har jo levert inn en høringsuttalelse som flertallet i kommunestyret står bak, ja. Ja. Og der er det blitt bedt om dialogmøte med Østri i forhold til alle som sagt, og jeg har fått innkallelse, møte avholdt med ordfører og administrasjon, og det er gått gjennom alle de punkter Elverum tar opp, så det
Det er jo viktig å ta med det også når du står her og representerer Elverum kommune. Ja, ja, ja. Jeg håper ikke sånne feil. Nei, nei, nå bare sånn at Elverum kommunes... Jeg sa ikke flertall, sa jeg. Nei, Elverum kommunes er jo positive til tiltaket. Det må det jo... Men vi forholder oss til kommunene som viktige innspill, også de som ligger... Eller viktige parter i saken, også de som ligger inntil grensen, men vi vurderer først og fremst liksom de tematiske virkningene. Visuelle virkninger er et tema som ligger inn i veldig mange av temaene. Det påvirker kulturminner, det påvirker friluftsliv, det påvirker steder som dette her, det påvirker hytter, det påvirker diverse, så det vil på en måte ligge inn under alle punktene våre. Men vi skal i hvert fall prøve å gjøre en åpen prosess og beskrive hvert tema på en sånn ryddig måte, at det bør være mulig da å klage og gi en vurdering av hva vi har lagt på bordet, uavhengig om det blir ja eller nei. Ja, kan jeg si litt mer? Altså, i forhold til høringsuttalelse som vi har avgitt fra Elverum, så har vi jo påpekt det med stilsystemet og at det er viktig at dersom vindmøllene kommer, da, dersom det blir utbygging, at det blir gjort på en skikkelig måte, at det blir lagt om stilsystem sånn at gi en god dialog med Finnskogen Turistforening og alle kommunene. Så det er et veldig viktig element også da, at det blir tatt med i vurderingen, tilsvarende som det er gjort på rakskiftet. Men er det bare sånn at det er ditt, unnskyld? Ja, nei, det er, som jeg sa, det er liksom vår primære oppgave å prøve å få det. Men det er, de visuelle virkninger er noe som vi må, skal vi ha vindkraft, så må vi leve med det. Og så er spørsmålet hvor det legges, men det er liksom det som er forskjellige sakene fra hverandre, er på en måte beliggenhet, og det er klart det er sånn tema som Finnskogen som begrep gjør dette prosjektet spesielt. Og virkningen for dette stedet her gjør dette spesielle prosjektet spesielt. Virkningen for hytter er kanskje omfanget tema, men at de fleste vindkraftverk ligger nær en eller annen hytte, gjør at det er gjennomsyret i alle prosjektene våre. Visuelle virkninger kommer ikke vekk fra. Men man skal vurdere det, og man skal vurdere alle de temaene under enkeltvis og i en samlet vurdering. Det er vår jobb innenfor de rammene av likebehandlingsprinsippet i vindkraftsakene. Når det gjelder Finnskogen, så tror jeg det er veldig viktig å fremheve at vi skal løfte regionen gjennom Finnskogen Natur- og Kulturpark, som dere da har selvfølgelig lest om. Men det er ikke sånn at vi liksom kan kutte norddelen, og så har vi Finnskogen lell. Altså, Finnskogen er på en måte tredelt, hvor man har mangfoldet. Og dette området her, det er villmarksveien inn i Finnskogen, og er kanskje det flotteste villmarksområdet på hele Finnskogen. Så jeg ville bare liksom si det. Og så er det en annen ting som heller ikke er kommet fram, og det er at folk har vandret over skogen i hundrevis av år, og også i middelalderen. Så pilgrimene har faktisk vandret over Finnskogen, en alternativ pilgrimsvei, eller fattigmannsleden, som han sa, og gikk opp Østerdalen. Og jeg synes det er veldig synd hvis vi nå skal altså, måtte legge om denne leden og ødelegge det autentiske, eller, så autentisk som vi kan. For vi har nemlig muligheten å koble Finnskoggleden gjennom Elverum over til Åmot, og da er vi faktisk tilkoblet Europaveien, turistveien, fra grensa og helt opp i Nidaros. Så det er en gammel, gammel historisk vei som ikke har kommet fram. Jo da, vi er kjent med den. Jeg tenker litt sånn at hvis jeg skal rekke å vise det jeg har lyst til å vise dere, så går vi videre. Ja, det var lurt.